Drop the cross of self-denial and enter in that home with God. I'm going home to see my Savior. I'm going home, Lord, on the road. I am just going over Jordan. I am just going over home. Jeg leste avisen her om dagen. Det sto en artikkel om en film. Artikkelen var skrevet av Gunhild Stordalen. Og filmen den hette Don't Look Up. I denne filmen så står menneskeheten overfor en enorm trussel, en katastrofe. Der kommer visst en komet, en enorm, svær komet, som kommer mot planeten Jorda. Og i filmen så følger de to astronomer, som er spilt av Leonardo DiCaprio og Jennifer Lawrence, i sitt forsøk på å overbevise samfunnet om hvilken katastrofe som er på vei, og hva dette vil si for menneskene på jorda. Gunhild Stordalen, hun mener at denne filmen er satire på sitt beste, fordi den klarer å peke på samfunnets manglende evne til å ta inn over seg katastrofen som er i ferd med å ramme oss i den virkelige verden i dag. Det er helt sant. I dette samfunnet vi lever i dag, så mangler det fullstendig evne til å se hva som kommer for veldig mange mennesker. Og som hun skriver, menneskene i dag, de mangler evne til å ta inn over seg katastrofen som er i ferd med å ramme menneskene i verden i dag. Menneskene ser det ikke. De har heller ikke evne til å se det, mange. Hvorfor det, tenker du kanskje? Det er fordi at de er forblinda. Veldig mange er forblinda i dag. De er blitt forblinda av et eget ønske og sine egne lyster og sin egen trang etter å få et liv som de selv ønsker å ha. De er så opptatt av å skaffe seg et liv som tilfredsstiller de selv. De ønsker ikke å se det store bildet. De vil helst ikke se det. Men det er selvfølgelig noen i denne verden som ser det som kommer. Ja, det er det. Det er noen som er vågne. Det er noen som klarer å sette seg inn i hele sannheten om hva som er i ferd med å skje i denne tida. Men de aller fleste, de lever videre hver eneste dag som om alt er normalt. Som om ingenting galt kommer til å skje. De ønsker ikke se det. De vil ikke. De har ikke lyst til å skulle sette seg inn i det heller. Eller å tro at noe katastrofalt kommer til å skje som vil påvirke hele denne verden. Men dessverre, det kommer mange katastrofer som vil ramme hele denne verden. Og du tenker kanskje, men det kan jo ikke du vite. Jo, for det at det er ikke bare meg som sier det. Det er Gud, det er Bibelen, og det er mange profeter som har profetert dette gjennom generasjoner og talt om det som skal komme. Katastrofene som kommer,
De er helt forferdelige. Og du vil sikkert tenke at jeg krisemaksimerer. At det er en som roper ulv, ulv. Det kan hende du tenker det. Ja, men det er dessverre ikke så mange i dag som vil advare. Det er ikke så mange som tør å si det. Eller som vil si det. For det er ikke så mange som ønsker å høre det. Det er jeg helt klar over. Men dessverre, det er mange, mange som er blitt så forblindet. Det er veldig trist å se. Denne verden går under. Du behøver ikke være professor for å skjønne det. Nei. Mange forskere og vitenskapsmenn, de roper advarsler hele tiden. De har ropt advarsler i år etter år. Det kommer stadig nye advarsler om at det er i ferd med å rakne alt sammen. De roper om et stadig verre klima, om forurensning, om vannmangel, om matmangel, om været som blir mer og mer ekstremt for hvert eneste år som kommer. Så de har ropt varsko, de har ropt advarsler i mange år allerede, disse vitenskapsfolkene. Men hvor mange er det som vil høre? David Wilkerson, han profeterte disse tingene med været tidlig på 70-tallet. Og han sa, de vil ikke klare å melde været lenger. På en sikker måte. Fordi været vil bli helt uforutsigbart. Det vil bli så ekstremt, sier han, at det vil ikke være mulig å melde helt riktig lenger. Og det er akkurat det som skjer i dag. Det er ikke vanskelig å se. Været blir mer og mer ekstremt hvert eneste år. Gud, han talte til meg om en katastrofe som ville ramme Amerika spesielt. En stor katastrofe. Men den vil også ramme store deler av denne verden. Denne katastrofen, det var blant annet et jordskjelv som ville komme. Dette ville bli et jordskjelv som ingen hadde sett maken til. Og det var tydelig at det var ikke så lenge. Det var ikke så veldig lenge til det ville skje. Men noen få uker etter at Gud hadde talt til meg om dette, så begynte jeg å lese en bok av David Wilkerson. Så der begynte jeg å leide etter det han hadde profetert om været. Og denne boka skrev han i 1978. Og i denne boka så står det om været som han profeterer om, at været skal bli sånn, at det er vanskelig å melde det riktig, for det blir så ekstremt. Men da jeg leide i denne boka, da fant jeg det som Gud hadde talt til meg om. Dette jordskjelvet som skulle ramme Amerika, og som ville påvirke resten av verden, skriver han. Jeg skal referere litt fra denne boka. Han skriver her at i løpet av ikke så langt frem i fremtiden vil Amerika rammes av historiens største jordskjelv. En dag vil hele denne nasjonen vakle under trykket av den største nyhetsreportasjen i hele den moderne historien. Det blir en stor nyhetsreportasje om den største og mest katastrofale jordbevegelsen i historien.
Dette forårsaker panikk, redsel, på mange områder. Det blir en av de aller mest omtalte katastrofene i nyere tid, skriver han. TV-stasjonene står på alle sendingene sine for å rapportere fra det som har skjedd. Det vil også skje et kraftig jordskjelv i Japan og flere deler av verden på en gang. Jorda vil rystes, skriver han. Mer enn den noen gang har blitt rystet. Det blir et scenario som ingen kan fatte omfanget av. Tusener på tusener på tusener vil omkomme. Og vitenskapsmennene vil ikke forstå hvordan jordskjelvene kan ramme hele kloden på en gang. Videre så skriver han at dette er en overnaturlig inngripende. Det er en Guds handling. Det er en Guds dom over menneskene. Det er ingenting menneskene kan gjøre. De kan bare stå og se på når Gud, den allmektige, demonstrerer sin makt. Og David Wilkerson skriver videre at hungersnød kommer. Verden vil oppleve en enorm hungersnød på grunn av tørke, og på grunn av flom, og på grunn av ekstremvær. Han skriver også at naturen, den vil gjøre opprør. Det er det vi ser i dag. Naturen, den gjør opprør. Det er det ingen tvil om. Det kommer også et moralsk jordskred, skriver han. Satan vil åpne helvetes porter og slippe ut en flod av umoral, en flod av nakenhet, av sex, av vold, av perversitet i den tida som kommer. Det blir en perversitet av umoral som bare kan sammenlignes med Sodoma. Og han sier at det blir mye nakenhet på TV. Det kommer til å bli sendt filmer som er pornografiske, selv på vanlig TV, skriver han. Det blir også en enorm økning av homoseksuelle. Og de blir til og med godtatt av kirkene, av menighetene og mange av de kristne, skriver han. Det blir også en enorm umoral av seksuelle synder blant pastorer og prester. Og kristne blir mer og mer lik denne verden. De ønsker å underholde seg med det samme som denne verden. Med teater, med filmer, med underholdning, som er langt, langt over streken. Og han skriver, han ser mange av de kristne i den siste tida, som en gang elsket Gud. De lider skipsbrudd, skriver han. De har en fin og from maske, en fin fasade, men de oppfører seg akkurat som menneskene gjør i denne verden. De forliker seg med verden. De underholder seg med denne verden. Og Satan, han fryder seg når han kan se alle de kristne bli oppslukt av TV. Og Satan, han fryder seg når de kristne ikke har tid til Gud. David Wilkerson, han profeterte i 1986. Da profeterte han også, og det var om den pandemien som vi har i dag. Han forteller akkurat det som har skjedd i løpet av de to siste åra. David Wilkerson, han var en sann profet. En som levde med Gud. En som levde rett.
En som Gud brukte til å advare mennesker. Men det er blitt sånn som Gunhild Stordalen skriver. Mennesken har ikke evne lenger til å ta inn over seg katastrofen som kommer over denne jorda. Wilkerson han skriver også i boka at det skal bli en falsk Jesu vekkelse. Han skriver en falsk vekkelse. En vekkelse av falskhet, skriver han. Og det er det vi ser i dag. De gjør sin tjeneste med helbredelse, skriver han. Med underverker. De gir også mat til de fattige, skriver han. Og forkynner mye om kjærlighet. De taler kjærlighet i Guds navn, sier han. Men de holder på med de gamle syndene sine i det skjulte. Mange av de har ikke gitt alt til Jesus. De har ikke gitt hele livet sitt til Jesus, sier han. De er både kalde og varme på en gang. Men hva er det Jesus sier? Han sier, gid, du er kald eller varm. Denne vekkelsen, den er ikke av sannhet. Den er av falskhet. Og den forfører mange. Det er en forførersk vekkelse. Den drar mange kristne bort ifra sannheten. Dessverre. Han skriver også at kirkene og enkelte kristne vil få en oppfatning av djevelen. Mer som en venn enn som en fiende. Det kan vi også se i dag, dessverre. Det er jo kirker i dag som har avskaffet helvete. Som har sagt at det er bare tull. Og David Wilkerson han sier også at TV-komikerne på TV kommer til å håne Gud og Guds ord gjennom underholdninga for menneskene i dag. Menneskene i dag, de er som på Noas dager. De ser ikke hva som kommer, fordi de er forblinda. De vil ikke se det. De vil være opptatt av sitt liv, av sine ønsker. Av sine lyster. Men dessverre, det kommer nød. Det kommer katastrofer. Det kommer sult. Og det kommer også krig. Men dersom du holder deg til Jesus, dersom du lever rett, dersom du stoler på han, da vil han beskytte deg i det som kommer. Han vil være med deg gjennom det som kommer. Men før det aller verste kommer, da vil Jesus hente sin brud. Han vil hente sine. Han vil ikke la sin brud bli slakta. Nei, Jesus slakter ikke sin brud før han skal hente den. Før han skal gifte seg med bruden, så slakter han ikke bruden. I Salme 34,8 står det, Herrens engel slår leir rundt dem som frykter ham. Og han frir dem ut. Smak og se at Herren er god. Salig er den som søker tilflukt hos han. Frykt Herren, dere hans hellige. De som frykter ham, lider ingen nød. Det er viktig å holde seg tett til Jesus i denne tida nå. Det er utrolig viktig, for det kommer mange ting fremover. Når først jeg er inne på katastrofer, så tenkte jeg kunne snakke litt til om en annen profeti. Og denne profetien kommer fra en mann som kaltes for Lebesbymannen. Du har sikkert hørt om han.
Lebesbymannen, som han ble kalt, han var født i Tarna i svensk Lappland den 24. mai i 1858. Og foreldrene var gode arbeidsfolk, og barna måtte tidlig lære å arbeide, står det. I ca. 1874 så flyttet familien til Lebesby i Norge. Og Anton Jonsen, som han hette, vokste opp i et godt, i en god arbeidsmannsfamilie, hvor Guds frykt og nøysomhet sto høyt. Selv så drev han på med fiske og jordbruk sammen med brødrene sine. Det var dårlig med litteratur i Lebesby. Derfor ble Bibelen hans eneste og kjære lesning, står det. Da han var 7 år gammel, var han ute i skogen for å passe på sauene og kuene til foreldrene sine. Og plutselig så sto en bjørn overfor han. Men han begynte å be. Han foldet hendene sine og ba til Gud. Bjørnen han ble bare stående og se på han. Og til slutt så snudde bjørnen seg om, og så gikk han vekk inn i skogen igjen. For både på 1700- og 1800-tallet så var det en god del mennesker som ble slått i hjel av bjørn i Finnmark, står det. Men Anton lovet moren sin at han aldri skulle forsømme morgen- eller aftenbønnene så lenge han levde. Han har mange profetier, og du kan lese flere av dem på nettet om du vil. Men en av disse profetiene, det er at i Nordsjøen så skal det komme en vulkanisk eksplosjon, skriver han. Nordsjøen vil bli en enorm bølge. Det vil skape en enorm flodbølge som vil gjøre ufattelig skade langs hele kysten i Norge. Havet vil komme veltende inn, står det, over fjellene. Og de aller fleste kystbyene vil bli rammet helt opp til Kristiania, står det, til Oslo. Men Kristiansand blir meget hardt rammet, står det. Den blir totalt knust, står det i profetien. Danmark, Tyskland og Holland blir også hardt rammet, står det. Og de vil merke dette enormt. Og han skriver også at russerne vil invadere Nord-Norge. Men Gud sa til han at de vil ikke komme lenger ned enn til Lyngenfjorden, for der vil Gud stoppe russerne. Jeg har enda en profeti som jeg ønsker å fortelle litt om. Og den er fra Østerrike. Og det er også fra en gudsfryktig mann. Han hadde et syn i sin ungdom. Han fikk se Europa og verden. Han fikk se at det skulle bryte ut 3 store kriger. Men han fikk se at da den 3. krigen skulle bryte ut, da skulle våren komme veldig tidlig. Så allerede i mars måned så skulle bøndene i Bayern, de skulle kunne begynne å så allerede i mars måned. Så dette forteller oss at 3. verdenskrig, den starter så tidlig, veldig tidlig på våren. Dette er bare litt av alle de profetiene som finnes, og som vi kan se er sanne. Og hvordan kan vi se de er sanne? Jo, når tingene som de har profetert stemmer fra den tida de levde og videre fram til i dag, da kan vi se at de er sanne. Og dette er også menn som levde med Gud. De hadde en gudsfrykt som var mer enn de fleste har i dag. Men du som hører på nå, du har ingenting å frykte dersom du lever rett, dersom du er en Jesu brud, dersom du lever for og med han. Da kan du hvile.
er at han vil beskytte deg og bevare deg i det som kommer. Så du må holde deg nær til Gud, så vil han holde seg nær til deg når dette skjer. Så tenk igjennom livet ditt. Husk å velge rett. Og takk for at du ser på. Så Gud velsigne deg videre i livet og det du står i. Husk valget vi tar. Det er helt avgjørende for det som ligger foran. And when my feeble life is old.